Programmet presenteres av Lady Interiørmaling. Maleren har akkurat fått hentet malingen her, og det Desert Pink. Da ser jeg for meg sånn ørken, som liksom fjell, men det sånn. Og så har solen begynt å gå litt ned, så blir den der litt rosa. Sahara-farget cirka klokken 18 på 18. Ja, der ser du. Spør henne. Og den skal? Vi skal kjenne på peggene her, og? Over brystningen, opp, listverk og hele himlingen. Oi, oi, oi. Og den ser altså sånn ut. Oi, oi. Den var, altså, den var jo veldig lik. Jeg tror det blir veldig fint for deg. Det er så fint. Ja, det må jeg si jeg var heldig med. Snakk om ton i ton. Litt vågal. Ok, folkens, jeg vil ha oppmerksomheten her. At den som skal være under på brystningen, adventure, altså da har man et eventyr i ørken. I know. Mm. Eventyren, den blir jo liksom litt dypere og mattere og mye mer sånn, byr veldig på når den blir tørrere, er du enig med meg? Buda på. Ja, det gjør den nok. Og det er fint at den nede. Så da får vi liksom en fin markering i den lyse veggen oppe. Aina, nå har du valgt matt farge. Matt maling. Det er ganske brave. Matte vinduer, matt brystning, matt i håret og matt i taket. Desert Pink. Den ser sånn ut. Bare vent til den kommer på plass i taket. Oi, du og du. Da bruker vi Pure Color, for den skal vi bruke på veggen også. Hans. Der vi i gang. Oi, oi, oi. Rosa tak, du, he? Hei, Alba, hvor kom du fra? Din Laban. Jeg liker jo egentlig å ha alburom og jobbe i fred og holde på med mine egne tanker og mine egne gjøremål, men det rart med det. Det mye gøyere å jobbe når man flere. Nå har vi hverandre i sidesynet. Godt jobbet, Einar. Jo, takk. Lige så.